Åh, her er hopp! Displayet mitt er slokka. Åh, nå er jeg mikk. Nå spiser jeg på mikrofonen, tror jeg. Nei, nå skudde jeg. Nå ringer jeg. Jeg må ordne mikken før jeg tar. Hei! Nå er vi i telefonmøte. Faen, er det proppen oss? Nei, hvis det blir mye kjøring, så må du kjøpe sånn system også, fy faen. Ene proppen er nede i skoa snart. Kjør da! Jeg har fått noe øye allerede. Faen, hva er idioten som er på samtale her nå? Er det Thomas? Faen, hvorfor gjorde du dette? Det er biltema. Du trenger ikke hjelm nå, du har skjegg. Åh, skal jeg bil i? Oi, oi, oi. Oi, jeg skal egentlig ha fylt seg. Ja, jeg har nok til øyer. Men kostet dem, sa du? 900? 300? Hva faen er dette slags smøkk da? Den var litt kul. Er det normalt? Her er det vikeblikk da, hvis du ikke visste det. Det er sau her. Visste du det her, Thomas? Det er moro å se på rike hytter da. Skal vi inn her og se? Nei. Hvorfor er alle hyttene lik farge? Her er ildseter da. Det står skilt der faktisk, Thomas. Nei. Nei. Det er et problem der. Woo!
Jeg skal bare se her, jeg. Da er faen vi fremme, jo. Jeg må pisse. Ja. Jeg skal ha med mikrofon. Har du prøvd å krypkjøre i nøytral noen gang? Nei, mikken. Jo, hør meg godt, ikke? Hæ? Nei, faen, jeg har telefonen nedi her nå. Ikke der den skal være. Begge? Nei, ja. Den. Extra strong. Ja, fy faen. Hva er det andre for deg? Åpne på, få åpne. Ja, den er bedre. Dette er gjørme, blandet med hestemøk. Hva skal jeg få den opp i her da? Åh, her er hopp! Det er jo helt rått da! Fy faen, det går ut du. Kom igjen, Gøran. Da går demping, du. Jeg hadde klart det. Garantert. Ja, jeg hadde kommet utenfor kanten. Det er jeg helt sikker på. Hva er det? Pellestova next. Ja, mye folk her. Nå er vi i Pellestova, folkens. Er det kult? Hump! Vi får kjøre ned. Det er sånn der mountainbike-løype ned her, vet jeg. Skal vi prøve med motorsykkel? Skal jeg prøve å bråbremse? Damn! Det er kul da. If I were to the sea, baby, I never say, for I would fall into the light. Every time I try to breathe, the moon will rise and carry me, for I've loved and I have died. Shine bright.
So I'll hold back, and you should know that what's never gone, just like regrets. So I'll go back. Oh, would it guide me to forget the time I lost with no regrets? Let me Displayet mitt er slokka. What the fuck? Displayet mitt er slokka. Det er helt svart. Jeg ser ingenting. Helt svart. Nå kom den! Yeah! Så bare skru av på. What the fuck? Nå er jeg klar. Skal jeg kjøre først?